siste dag I dag med Shuuut. Veldig tidlig I dag også. Det ganske kaldt I dag. Det varierer ganske mye med vær I Tokyo. Så jeg fikk den jakken å ha på meg. Den var ikke tjukk nok. Så det stas, vet du. How long have you been doing a hairdressing? Okay, ferdig. Den hadde kato. Noen skikkelig gode burger her. Avokadoburger. Svære saker. Det flott, vet du. Ja, da på vei til neste location, og jeg stappmett. Dette jo bare livet. Og jeg ganske fornøyd at jeg ikke søkte på disse dyre klene her. Nå sitter vi her I denne bilen. Det her vi bytter klene mellom hver antrekk. Der liksom en situasjon for hvert antrekk. Sånn at jeg sitter og drikker kaffe, eller kommer ut fra hjemmet mitt. Da jeg ferdig. Da sminken av.